God morgen, dette frokostshow på P5. Og her kommer de vi har ventet på i dag, Ylvis-brødrene. Velkommen til oss! Hallo! Dere med i et nytt program som jeg gleder meg skikkelig til, hvor Atle Antonsen konge og befaler. Kongen befaler, rett og slett. Ja. Fortell litt da. Du, det rett og slett sånn at vi får masse små oppgaver. Han har lyst til å teste komikere. Han synes komikerne i dag for dårlige til å gjøre alt mulig ting, så han gir oss mer eller mindre meningsløse oppgaver, som vi da har løst allerede. Som kan være alt mulig sånn, her et egg, få det til å så høyt du kan på 20 minutter, eller her et litt lekehus, få det så langt vekk du kan på 10 minutter, og så skal vi løse de hver for oss. Vi får ikke se hverandre sine løsninger, og så møtes vi i studio, og da får vi liksom sett hva de andre har gjort, og sånt da. Atle Antonsen mener at dere dårlig på, at komikere dårlig på ting, og derfor ber han dere gjøre meningsløse ting. Ja, i begynnelsen tenkte vi at, ja, ok, det gir jo mening, kanskje vi skal bygge noe eller sånt, men det er jo bare piss. Altså, det er jo helt idiotisk oppgave. Så det faller jo på sin egen urimelighet. Pluss at han er jo veldig sur i studio, sant? Han er jo aldri fornøyd, og han lager jo helt sine egne regler, det er jo helt Texas. Men nå har vi tatt opp 2 programmer i studio, og jeg har ikke ledd så godt på lenge, fordi at, altså... Livet ditt ganske kjipt. Nei, ja, livet mitt traurig, men det er jo ikke noe skuespilleri, det er jo på en måte, får jo se Vegard prøve å bygge et eller annet av murstein, så går det jo ikke bra. Men dere to kjenner hverandre jo ekstremt godt, er det sånn at når du løser en oppgave, så begynner det sånn, brutteren må jeg ganske trygg på, han gjør her, han velger den løsningen liksom, klarer dere å forutse hverandre? Ja, det er jo for så vidt noen av de morsomste punktene i, nå har ikke vi sett mer enn 2 programmer, derfor vi har bare spilt inn 2 programmer foreløpig, men det er jo noe av det morsomste når noen av de andre begynner å snakke, og det er jo for så vidt kanskje mest vi som har peiling på hva de andre gjør, men her kommer sikkert Bård til å gjøre et eller annet sånt, og så ser du at han gjør akkurat det. Det er jo veldig gøy. Da skulle dere gjøre det samme, og du tenker sånn, nå vet jeg hva Vegard skal gjøre, så nå gjør jeg det samme. Bare bedre. Ja, men det var vel for så vidt, jeg husker ikke om det var i første eller andre programmet, der jeg innså at her har vi tenkt helt likt, det er bare at Bård har gjort det mye bedre enn meg, og det er jo forbannet irriterende. Ja, det skjønner jeg. Det blir mer med Walker som kom på besøk her på mandag, at vi veldig overrepresentert med folk fra Bergen på gjestelista denne uken. Vi hadde Kristin Gjelsvik her i går, Alan Walker kom på mandag, Ylvis-gutta på besøk her nå. Han ikke bare fra Bergen, han fra Fana. Han liksom fra hudden vår. Ja, ok, så hudden, det viktig å presisere. Hvor Kygo fra? Det sammen? Hudden Fana. Er det sant? Du vet at det var det som var så deprimerende når vi lagde The Fox, sant? Snikskryt. Så ble jo den veldig sånn, tok den veldig av, og på et eller annet tidspunkt så var vi på sånn 26. plass på YouTube ever, sant? Vi var helt sånn, det var fett. Og så i løpet av det var bare det du skulle si. Ja, det var bare det du skulle si. Og så i løpet av 8 måneder så var vi gått fra å være liksom nummer 27 i verden til å være nummer 3 i Fana. Det var liksom rise and fall i løpet av 8 måneder. Kygo og Alan Walker gikk bare så kom Alan Walker og moste oss etterpå. Og alle gikk forbi oss med en gang. Nico Vince kom og gikk forbi oss. Ja, men de jo ikke fra Fana da. Nei, de fra Fana. Kan bli. Apropos The Fox, jeg vet at dere sikkert drittlei å snakke om det, men det sånn nå at dere kan gå av med pensjon hvis dere har lyst? Vi kan jo sikkert det, men det blir stusselige greier. Blir det det? Ja, det må selge noen hus og biler. Jeg tror ikke akkurat vi kan leve på noe der. De som lever av sånne ting som det der, det er jo sånne folk som bare spyr ut sanger hele tiden, sant? Og så får de hits i ny og ned. Og så når du har fått deg en sånn 10-15 hits, så kan du begynne å liksom slappe litt igjen av. Men jeg har jo sett på sånne We Love the 80s og 90s og sånt, og det folk der med mindre hitter enn The Fox. Men det er jo grunn til at de med på de programmene der, for å si det sånn. Vi kunne sikkert ha reist rundt og tatt sånn 10 000 kroner giggen i noen år fremover. Og bare spilt den. Det er jo sånn som Dr. Alban og sånt gjør, E-Type. Eller vi kan gjøre sånn som Men det å gå av med pensjon, eller det å gå av med døden? Nei, det å gå på med pensjon, det men sånn som Snoop Dogg gjør det har jo ingenting med akkurat sangen hans å gjøre, men han driver jo tilbyr sånne Han spiller en hilsen. Hvor mye du betaler? $1,000 eller noe sånt, tror jeg. Så får du en hilsen for han. Så kan du få liksom, hvis du har en
Ja, ok. Mamma og Geir, så bare liksom happy birthday, Geir. Bård og Vegard Ylvisåker er på besøk. Jeg har fått med at dere har ganske sære hobbyer, forresten. En av dere liker å være flyveleder, det tror jeg er deg, Vegard. Ja, det tror jeg også. Og så tror jeg Bård liker å drikke låser. Ja, jeg prøver å slutte, men ja. Endelig kom jeg bedre ut av det. Vi får se. Hvem har særest hobbyer? Sånn overall? Nei, jeg tror Jeg vet ikke. Jeg har ikke så pussige hobbyer, egentlig, men Vegard har jo det flygegreiene som slår jo inn litt på nerdeskalaen. Og jeg vil jo ikke si låsdyrking nødvendigvis er en hobby som vi har mye tid. Nei. Men vi liker jo å drive med pussige ting, kanskje. Etter at jeg så deg, jeg lurer på, var det hos Jon Almaas eller noe sånt? At du drev med å dirke låser på Ja, det var TV? Jon Almaas som var hos meg. Ja, det var det var, ja. Ja. Men da kjøpte jeg meg et låsdyrkesett, så jeg driver med det selv. Ja, er ikke det litt gøy da? Det er dritgøy! Yes. Og det er veldig rart. Get a room! Jeg er jo veldig, veldig stor fan. Jeg gleder meg til å se på Kongen befaler, men er jo også veldig nysgjerrig på om dere skal lage noe mer, noe nytt, noe musikk, noe show. Ja, vi må jo det, men vi har ikke helt funnet ut av det enda. Vi lagde jo en serie for en stund siden som het Stories from Norway, og etter den så var vi ganske tomme inni oss, så da hadde det vært deilig å lage litt sånn Kongen befaler som er mer sånn møte opp på opptak og prøve å tenke kjapt, og så ikke så mye annen tenking. Så nå får vi se hvordan det går da. Men det er ikke en slags sånn stor tanke om at nå har vi blitt sånne folk som lager sånne program. Nei. Nei, for det er ikke sånn at dere tar en Per Sandberg nå, vi ser dere på Charterfeber, Nei. Farmen kjendis. Vi ville aldri Vi får tatt en se. Per Sandberg. Kanskje hvilken reality kunne dere vært med, ja? Hvis dere liksom måtte velge? Jeg har alltid hatt sånn Vegard vil være med på 71. Jeg vil være med på 71 grader nå, jeg vil være med på Farmen og sånt så der. Men da tenker jeg kun på meg selv. Altså, jeg vil være med på Farmen og 71 grader nå uten at de filmer det, hvis du skjønner. Og det tror ikke de er så Tur i interessert skauen. ja. Og det er greit at jeg er med uten at jeg blir klippet med. Og det tror ikke jeg de er så veldig interessert. Jeg har så lyst til å være med på noe sånt program. Egentlig ikke. 4 stjerners middag hvis jeg slapp den dagen jeg hadde ansvar. Ja, men du kunne bare vært med å spise. Bare på besøk. Ja, Ja. men det er enig. Det kunne ville vært gøy. Ja. Vi har straks et spørsmål i vår intervjustafett. Kristin Gjelsvik har lagt inn et spørsmål til dere to. Det blir spennende.